God morgen YouTube, og velkommen til full day of eating på hviledager. Jeg har nettopp stått opp. Det er fyr i peisen, og det er en nydelig dag ute. Se på dette været her. Helt perfekt. Jeg har fått meg en ny mikrofon, så jeg veldig spent på hvordan lyden nå. Så jeg kommer til å prøve litt med innstillingen her, så hvis lyden litt høy, så beklager jeg veldig for det. Og så filmer jeg i 4K i dag, så jeg var veldig spent på hvordan kvaliteten blir i forhold til de andre videoene. Altså folkens, dette er Chris fra Framtiden. Jeg ville bare si at før jeg begynner å vise full day of eating og alt jeg spiser, så vil jeg bare gi en liten fysikk-update, for nå har jeg innsjekk med coachen min Robin to ganger i uken. Onsdager og søndager. Så jeg popper opp innsjekken fra onsdag nå. Det er to dager siden dette er fredag. Full day of eatingen ble filmet i går. Og dere ser her, det har begynt å skje mye. Dette er jo morgenen, uten å spise noe helt flat, sant? Så ikke noe pump eller noen ting, og jeg er utrolig fornøyd med hvordan progresjonen har vært så langt, så det ser jo helt sykt ut nå. Så det er veldig, veldig gøy. Når du kommer til full day of eatingen, dette er jo full day of eating på hviledag, så jeg har jo mindre kalorier på hviledagene og mer på treningsdagene, sant? Så kaloriene for treningsdagene, rest daysene nå er 1850, her er kaloriene og makroene og alt sånn. Kaloriene for treningsdagen er 2400 her, og kalorier og makro, så dere ser det er en stor forskjell. Så snittkaloriene på en uke blir jo 2250 eller noe sånt, så teorien ligger på 2250, sant? Det er at jeg har litt mindre mat på hviledager, igjen, da har jeg også litt mer fett, så vi kan se på macrosene, og så har jeg mer karb på treningsdagen, sant? Da vil jeg ha mer karbohydrater rundt trening. Så nå har jeg prøvd dette her i to uker. Det går greit. Jeg tror personlig at jeg er litt mer fan av å ha like mye mat hver dag. Da er det liksom veldig lett for meg å bare sånn ha en rutine på ting og sånn, men det er to lave dager. Så planen er å holde dette her ut uken, så tror jeg mest sannsynlig vi skal skru ned kaloriene i neste uke til 2000 flat hele uken. Da gjør en liten nedjustering. Det vet jeg ikke, det vil jo coach med Robin si fra når den tid kommer. Men det er i hvert fall litt informasjon å følge i feedingen. Så må dere bare kose dere med videoen. Dagen starter selvfølgelig med en kopp kaffe og vann. Jeg skal gjøre morgenkardioen min. Så nå sitter jeg egentlig bare her, drikker kaffen, venter en halvtime. Da pleier jeg å gjøre litt coaching, eller se på YouTube, eller gjøre noe sånn småplukk. Da venter jeg en halvtime. Så går jeg morgenkardioen på 40 minutter. Og så er det dagens første måltid. Se på dette, vi er full kit i det her. Du kan jo se jo helt, det ser jo håndsvagt ut med greiene på. Ok, det er faktisk helt nydelig ut i dag. Se på dette, det er lyst om morgenen. Det er sånn minus 1 grad, så det er ikke så kaldt. Så dette her var perfekt. Så nå står jeg faktisk på Danmarksplass, så nå lader jeg bilen, så tenker jeg bare mens den lader, så går jeg en liten halvtimes tur for en 5000 skritt, så er vi en tredjedel av veien på skrittene før frokost, så det er perfekt. Ladestasjonen på Danmarksplass, den er helt amazing. Men jeg gidder dessverre ikke å ta med meg kamera på turen, fordi at det veier ganske mye, og da må jeg bære på det. Jeg skal bli hørt på podcast og gå en liten tur. Ok, det er Future Chris igjen. Jeg klarte selvfølgelig å glemme å skru på mikken da jeg filmet det klippet som jeg sitter og redigerer. Så det jeg sa her var at dagens første måltid var 200 gram karbonadedeig, 200 gram potet, 200 gram gulrøtter. Og så sa jeg, og nå tenker sikkert folk, hæ, du kan jo ikke spise potet og varm mat til frokost. Men tingen er at på disse lave dagene så har jeg mye mindre kalorier. Jeg elsker jo havregrøt til frokost, men coachen min han ga meg potet og karbonadedeig til frokost, rett og slett for at det skulle mette litt mer for havregryn. Når det er så små mengder, så metter det ikke nok, så derfor ble det dette måltidet her i stedet for da. Men ja, det irriterer meg den mikken at jeg glemmer å skru den på, så, men jeg blir vant til det, jeg blir flinkere. Jo folkens, neste måltid, det ser dere her. Dette er da bare en eggehvit omelett, sant? Det er to hele egg for å få litt fett. 280 gram eggehvite, det er 100 gram paprika, og så er det litt spinat inni eggehvit, nei, inni omeletten da. Jeg la det bare opp på toppen, og så flippet jeg den, så da ligger det der. Og ja,
god gjør seg. Paprikken tok jeg bare i airfryeren, og jeg ga det så steik han. Paprika, masse bra vitaminer, spinaten er hovedsakelig for vitamin A, vitamin K og litt sånne ting, og så smaker det ikke når du ligger inne i sånn, så dette et nydelig måltid. Det jo en lav dag i dag, så det blir mindre kalorier, men nå har jeg litt dårlig tid, jeg skal spise, kose meg, og så skal vi kjøre et sted etterpå, vi skal gjøre to gøye ting. Ok, folkens, ta en god kikk på håret nå, for nå skal jeg faktisk bort på neste hund og klippe meg. Så nå skal vi få en frekk fade. Yuki er der også, for han skal også filme noen greier for han på Arne Frisør. Så det blir veldig bra. Jeg trenger solid en klipp nå, det er på tide. Så da er det bare å sitte seg i bilen, kjøre av gårde. Vi skal først på neste hund, så skal vi ut mot lagunen. Så er vi spennende. Så til dere som ser på, ta dere noe godt å drikke, det gjør at vi da blir mye bedre, så kos dere. Yes, da har vi ankommet Nestun, bilen er satt på lading, så den kunne... Jeg satte meg på lading sånn at jeg hadde parkering mens jeg var der, for det er parkeringsplass utenfor Arne Frisør, men han sendte melding til meg at det var noe greier der, så den funket ikke. Så da har vi i hvert fall parkering der bak på ladestasjonen, så det var digg at det var elbiladere her på Circle K. Circle K hadde sånne egne ladere, så det var ikke perfekt. Så da går vi inn og møter Yuki og klipper oss. Der har vi det, folkens. Vi er fremme. Da har vi kommet inn. Vi har Yuki. Han har vært med kameraet sitt. Ser du bra. Du skal klippe deg, du og sånn. Nei. Jo, du skulle få gratis klippet du klippet seg. Den er ikke god. Nei. Vil ikke. Ikke i dag. Nå har han på der borte. Vet du hva? Du ser en ny mikrofon, sant? Mm. Du må skru den på hver gang. Jeg glemte det. Ja, flere ganger. Så det kommer til å ta lang tid før jeg vender meg til det. Mm. Men det er 70 timer, så nå lot jeg den bare stå på hele tiden. Så glemte du å lade den? Nei, det er batteri. Mm. Det er genialt. Men da får jeg snakkes vi når jeg skal ha klippet meg. Ok, da er vi på plass. Nå skal han klippe meg. Yuki fikser filmet, så da får dere bare se hvordan det blir etterpå. Fingers crossed. Det blir bra. Ok, folkens, se! Så bra det ble. Det er, altså, det trengtes nå. Det var nydelig. Du er flink, altså. Ja, det skal du ha. Det får jeg her. Så Arne Frisør Nestun, bare ta turen innom. Jeg er blitt fast kunde her nå. Jeg skiftet én gang, og siden jeg så har jeg kun gått her, så... Jeg er glad. Hva skal du ha? Velkommen. Takk skal du ha. Fy søren. Det blir ikke før etter april. Da får dere være på neste stopp, og nå har jeg hentet den svære badboy-pakken her. Nå er jeg på Elkjøp i Nordås, ute i Fana, i sånn klikke- eller utleveringssenter. Så det er nydelig. Så jeg har gjort mye på denne full day of eatingen i dag, men det er jo full day of eating. Vi må hjem og spise, så dere får se neste måltid. Nå er jeg veldig giret, folkens, for det er 8 år siden jeg har kjøpt noe sånt som dette her. Så det er på tide å oppgradere, eller i hvert fall bytte ut. Så det blir veldig bra. Jeg så det var tilbud på Elkjøp, og det var litt sånn, ok, I need this shit. Det er enkelt å sitte dette sammen, men jeg ser ikke på om jeg skal være noe stress. Nå er stolen på plass. Helt nydelig. Dere kan se, jeg er veldig glad i grønt. Jeg har mye Razer, så det passer bra. Og jeg liker Razer. Sykt digg, for det er sånn pute som jeg kan ha i nakken her sånn. Jeg kan støtte meg til, og så er det også en sånn pute i korsryggen. Så jeg kjente det var veldig deilig når jeg satt inntil her og jobbet. Nå kommer jeg i en god posisjon, og dette var et bra kjøp, men for liksom, jeg tilbringer så mye timer i kontorstolen, så det er viktig å ha en god stol som jeg tar stol på. Så dette var bra, så rullte han seg helt lett, jeg bare sånn, oh shit, han var jo dritchill. Men nå, folkens, jeg fikk så knekke nå, jeg kjenner at jeg er så sliten, men nå skal vi gå med mat. Så da må vi gå og mekke mat. Oh yeah, neste måltid dere har sett før. Se på dette her. Fy søren. Kyllingen er sykt juicy. Herregud! Dere vet jo hva prosessen videre er nå. Vi er nødt til å sitte oss ned,
å finne en skikkelig solid YouTube-video. Men måltid er 200 gram kylling, 200 gram potet i airfryeren, 200 gram gulrøtter, sånn enkelt, 200 gram av alt, kalorier og makroer og hele pakken. Så, this is beautiful. Skal vi se, jeg må ta en fry for dere. Da, fokusere da. Nei, vi vil ikke fokusere, sorry. Wow. Freaking amazing. Men nå må jeg spise. Nå var egentlig planen min å gå en liten tur ute, for jeg mangler sånn 2000 skritt, så jeg tenkte å ta en tur rundt et sånn lite vann vi har her borte. Dere ser det i enden der. Men jeg ser det regner litt grann ute. Jeg har ikke så lyst til å gå ut i regnet. Så da tar jeg faktisk å gå ned på gymmet i bygget som dere har sett før, trene sammen med Kronstad. Går jeg bare 10-15 minutter på den mølen og får de skrittene så jeg blir ferdig. Og så går jeg bort og tar sol rett ved siden etter det. Så dere kan jo se, det er litt sånn gloomy og drit ut igjen. Har det perfekt nå å bare kunne gå rundt det vannet, da går jeg rundt der, sånn bort, og så kommer jeg ned her, og så går jeg bort til solarium, men da må vi heller bare gå ned på gymmet. Og det digger nå, jeg har to måltider igjen, og klokken er 7:45, så da ligger jeg ganske bra an. Så i dag har jeg klart å pushe måltidene mine ganske sent, så det er ganske bra. Har dere neste måltid, folkens? 200 gram karbonadedeig, 200 gram potet i airfryeren, 200 gram gulrøtter. Jeg er så giret og jeg er så sulten nå. Det er det samme som frokosten, men poteter er det som metter mest, så da går jeg for det. Og dere, you know the drill. Sitter meg ned i hjørnet her. Tar på en god YouTube-video. Nå har jeg faktisk funnet en YouTube-video klar, så det gleder jeg meg veldig til. Koffeinfri Cola Zero. Jeg skal sove, så ikke noe koffein sent på kvelden. Så nydelig. Jeg gleder meg nå. Oh my god. Dere som har vært på prep, dere vet hvordan dette er. Og et pro-tip. Nå, hvis dere har noen dere kjenner som er på konkurranseoppkjøring og sånn, og de for eksempel spiser mat på gym og sånn, dette er høydepunktet på dagene våre. Det er det å spise måltidene. Og liksom, jeg elsker å sitte meg ned og kose med maten. Men så er det alt når du skal sitte ned og spise, da skal folk komme bort og stille deg masse spørsmål. Hva spiser du? Og jeg bare sånn, kan jeg bare få spise maten min i fred? Jeg vil se på en YouTube-video. Jeg sitter her med headset på. La meg spise i fred. Jeg digger dette. Men uansett, så det er pro-tip. Ikke plag folk når de spiser. Jeg skjønner at det er sosialt her i Norge og sånn, men akkurat når man er på prep, så har man bare lyst til å nyte måltidet sitt alene. Så nå skal vi se på Sam Sulek som trener bryst. Perfekt. Spise mat, se folk som trener. Så da spiser vi dette, og snakker vi på siste måltid. Da, kjære YouTube, er vi på dagens siste måltid. Her ser dere, det er basically det samme som frokosten. En eggehvit omelett. Det er to egg, 280 gram eggehvite, litt ketchup på toppen, 100 gram paprika, og så er det resten av spinatposen som ligger imellom. Dere ser det litt, men jeg liker å ligge det oppe sånn som dette, for da smaker jeg ikke spinaten noe særlig. Da har det vært alle måltidene.